Ja, her sitter jeg med en spennende gjest som heter Annie Skau. Hun er en kunstner, hun er en profesjonell maler og forkynner og har en veldig spennende historie å fortelle. Annie, velkommen til deg. Takk. Før vi går inn på historien din, så er det et maleri som vi har får inn i bildet her nå. Fortell litt om det maleri, for det har du malt, og det er spesielt det maleri, Annie. Ja, når jeg var hjemme og visste på at jeg skulle til denne konferansen til Kvinner i nettverk, som jeg elsker og er veldig glad i, så visste jeg at Heidi Baker skulle komme hit. Og altså, det kom bare et sånn lyst i mitt hjerte til å få lov å gi. Og da sa bare Herren til meg, hva har du i huset? Så jeg gikk bare inn i malerommet, og så bare begynte å male dette hjertet. Og brukte den blå fargen som er himlenes himler. Og da malte jeg Jesus. Og det er en tornekron som han har gitt sitt liv for. Og dette bildet skal utloddes og gi i sin helhet til Heidi Baker sitt barnehjem. Og vi bærer denne kronen som han har gitt av en tornekron til oss. For det maleri der, det er jo så vakkert og så nydelig, og det beskriver jo, jeg tenkte når du ser på dette hjertet, og i Guds hjerte så ligger jo da altså korset, hva Jesus gjorde for oss. Det er en fantastisk budskap, Annie. Men du har malt mange andre fine små malerier også, som du selger ut her nede nå. Vet du om du får det inn i bildet? Med evig kjærlighet har jeg elsket deg, står det her. Og her er det ørnen. Herrens øyne farer over jorden for å kraftig støtte deg. Det er jo herlige kort som du kan henge opp på veggen. Ramme inn og henge opp. Så du har virkelig fått en gave, Annie. Virkelig. Men du har en veldig spennende historie, og veien til Jesus var veldig spesiell. Fortell hvordan alt begynte, Annie. Ja, det begynte det at egentlig så var jeg oppvokst i en ikke-kristen familie. Min familie kom fra Finnmark, og der bodde jeg hele tiden. Der var det veldig vanlig å blande religioner som kristendom, sjamanisme og spiritisme, faktisk. Så når jeg var 6 år, så ble jeg og søsteren min sendt til en sjamandame. For at vi var født med hoftefeil begge to. Så hun mamma ville gjerne at vi skulle bli helbredet. Og du vet at det med det sjamanistiske, det er like åndelig som Gud. Det var noe åndelig vi kunne liksom ta tak i. Så vi ble sendt, jeg ble sendt til hun da jeg var 6 år. Og den sjamanistiske dama da, hun tok da og ba meg hente en kniv. Sånn at hun skulle da ta og bruke den sjamanistiske kraften for å helbrede meg. Og i det hun ba meg hente den kniven der for at hun skulle helbrede meg, så kjente jeg faktisk at det var en ånd som kom inn i meg. Når du var så liten, så ja, var du klar over... Ja, jeg var bare 6 år. Ja. Mm. Og jeg kjente at det var noe som flyttet inn i meg, men jeg visste ikke hva det var. Så jeg tenkte ikke videre på det, men jeg begynte å få stygge drømmer. Og jeg begynte å få en veldig lengsel etter å snakke med de døde. Jeg hadde aldri hørt om noe Gud eller sjamanisme eller noe sånt. Jeg var jo bare en liten jente. Sånn at du gikk dit for å bli helbredet, ja. Men så skjedde det noe i deg som satte i gang en prosess som du ikke var bevisst på. Ja, ja. Og den bevisstheten, det er jo det at mamma, som var min autoritet og min mor, ga meg til den sjamanistdama som drev på med sjamanisme. Og dermed så var jeg på en måte som et offer. Og det visste ikke min mor om, så hun ble jo frelst, og hun gått hjem til himmelen. Så der er det masse tilgivelse og gjenopprettelse. Ja. Men siden en mor som har autoritet over et barn, gir sitt barn hen til en sånn okkult helbredelse. Og det foregår ofte i dag også, at foreldre gir barna sine til forskjellige former for healing, uten å tenke over det. At de gir fra seg sitt barn, de lovlig gir fra seg den autoriteten som de har som mamma, til en annen ånd. Du sier det altså at når de, for eksempel som din mor da, som bare ville ditt beste, ønsket å se deg frisk og prøver alt, ikke sant? En veldig naturlig på en måte, måte å gjøre det på. Ja. Men for hun gjorde det bare for at du skulle bli frisk, men som du sier at det, i den åndelige verden, når man kommer da, så har du faktisk gitt dette barnet. Ja. Det er det som skjer i det åndelige som man ikke er klar over når man oppsøker healer, altså. Det er det du sier? Ja, absolutt. Hvordan gikk det videre, Annie? Det gikk videre sånn at når jeg var ca. 12-15 år, så begynte jeg i en sånn spiritistisk gruppe. Og siden jeg hadde sånn kraft... Da begynte du å bli klar over det? Da begynte jeg å bli klar over det. Og siden jeg var ikke oppvokst i et kristent hjem, så hadde jeg veldig lengsel etter det åndelige livet.
For jeg hadde jo sett kirke og kirkespir og sånne ting, men det ga meg ingenting. Jeg fant ikke Gud. Så, men jeg var opptatt av den åndelige dimensjonen som jeg visste det, at vi består av ånd, sjel og kropp. Og på grunn av den sjamanistiske ånd som da hadde besatt meg, så var jeg også besatt på å møte Gud. Men jeg fant han ikke. Så jeg tenkte, hvis jeg finner han i min døde bestemor, i engla, så kan jeg være med på å fremme og få tak i Gud. Så vi drev jo og spilte spiritisme, sjamanisme, kalte på åndemaneri, og jeg kalte på min bestemor som heter Lotta. Og gikk på kirkegården og kalte på henne, at hun skulle komme og innta meg sånn at jeg kunne bli styrt av den ånden i den overnaturlige dimensjonen. Fikk du kontakt? Jeg fikk kontakt med en åndelig dimensjon. Ikke sant, for det var mitt neste spørsmål. Hvem var det du fikk kontakt med egentlig? For kan man prate med døde, Annie? Det det mange lurer på. Nei, man kan ikke prate med døde. Nei. Det står om at djevelen han kler seg om i lysets engel for å se om han kan forføre noen. Og derfor er det viktig den siste tiden vi lever. Vi kan ikke snakke med engler, vi kan ikke snakke med døde. Så Satan han kler seg om. Og når jeg hadde holdt på mye med det her spiritistiske og spåing og det her, så ble jeg litt redd. For jeg oppdaget det at jeg kunne se dårlige tegn og dårlige ting over folk. Jeg kunne se på en måte det man kalte for aura. Jeg kunne oppleve at de hadde dårlig aura som de snakket om. Og jeg var jo interessert i liksom, hva består du av, kjenner du til det åndelige dimensjonen? Og det gjorde sånn at jeg ble mer dratt ned i det. Og til slutt så fikk jeg en åpenbaring av Jesus. Fortell, hva skjedde? Ja, det var en tante som ba for meg som bor i Skien, som heter Aud Pettersen. Hun har bedt for hele familien, for vi var ikke kristne noen av oss, ikke hennes bror engang. Og det som skjedde, det var det at jeg begynte å rope på Gud. For at jeg kjente det at dette ble destruktivt. Jeg holdt på å si, hadde lyst til å begynne å gjøre destruktivt med meg selv. Du vet at når man er inntatt av en sånn spirituell, sjamanistisk ånd, og i den åndelige dimensjonen, så bærer man på en uren ånd. Denne uren ånd, det gjør sånn at den er tillatt det uren åndsmakter igjen til å komme over meg. Jeg ble misbrukt. Jeg trodde det var min feil. Jeg var sammen med mange menn. For å kompensere at jeg ikke fikk anerkjennelse i den åndelige verden. Og det er jo det som skjer mange i den spirituelle verden, med engler og alt det der, og starte engler og alle disse englene. Det er det at man ønsker så inderlig anerkjennelse. Man får veldig anerkjennelse i den åndelige verden. Og derfor er det også det at når du blir misbrukt, så må du igjen få en ny anerkjennelse. Og da henga jeg meg, også til menn. For at jeg trengte en anerkjennelse. Og det er den anerkjennelsen Gud gir oss i dag. Så du, jeg tenker på, for akkurat det med å få anerkjennelse og bekreftelse, er jo noe alle mennesker søker etter, inntil man finner relasjonen til Gud. Men som du sier da, at når du begynte å søke i det åndelige, så ikke sant, du bevegde deg over noe som var litt spennende, og du fikk på en måte anerkjennelse til et punkt, men du fikk ikke den fullstendig. Dermed så begynte du å søke i det naturlige, så du søkte egentlig på to måter. Jeg gjorde det, og det er veldig naturlig å gjøre det også, for vi er ånd, sjel og kropp. Og når vi ikke får den anerkjennelsen som jeg trodde jeg skulle få, og som jeg var blitt lovt i den spirituelle verden, så begynte jeg å søke anerkjennelse hos menn og anerkjennelse hos andre ting. Og jeg visste det at Gud hadde gitt meg også noe kunstnerisk. For jeg kjente av og til, Gud, hvis du finnes, så kunne jeg kjenne at det var noe som Gud ville gi meg, men jeg fikk ikke tak i han. Det var ingen som fortalte meg om han. Nei. Men så fikk du denne åpenbaringen om Jesus. Hvor gammel var du da? Da var jeg 17 år, eller jeg var ikke fullt 17 år. Så gikk jeg på en folkeskole i Karasjok. Og du vet at det trigget min ånd, for at det var mer sjamanisme og sånne ting, sånn at jeg kunne komme i kontakt med en sjamanistisk ånd som jeg egentlig kjente litt fra før. Så jeg tenkte liksom at det er bare et springbrett for å bli mer åndelig, og kanskje få en enda sterkere åndelig autoritet. Men der var Gud. På den kristne folkeskolen var Gud. Der lå lærerne og elevene flate og ba. Og jeg hadde fått fritak for å komme på disse gudstjenester, for jeg fikk så ondt i magen da jeg kom på gudstjeneste. Jeg klarte ikke å være i denne ånden der. Og jeg skjønte ikke hvorfor jeg ville rett og slett, jeg følte noen tok feil tak på meg når jeg kom dit. Så jeg sa at jeg hadde ondt i magen. Jeg kan ikke komme på de her morgenmøtene, så den ga meg fritak. For at jeg hadde oppført meg pent og pyntelig ellers. Og det som skjedde, det var det at midt der på rommet alene ble jeg ført inn i en åndelig dal. Jeg var jo vant til å være i en åndelig dimensjon. Så jeg blir ført inn i en åndelig dal. Og der møter jeg noe som er veldig familiært og veldig kjent.
Og når jeg ser, så det en mann. Og jeg spør, hvem du? Og så sier han, han jo den du tilber. Så smilte han til meg, og da stod navnet mitt skrevet på hans tenner. Og så sier jeg, hvem du? Så sa han, jeg den du tilber, jeg djevelen og satan. Og ved siden av bak meg så kom det en annen person som lyste opp hele dalen. Og jeg sier, hvem du? Så sier han, jeg Jesus fra Nazaret. Og så sier jeg, du han vi feirer til jul? Og så pakker vi han ned etter jul. Ja, så. Jeg Jesus fra Nazaret. Så ble jeg så desperat, så tenkte jeg, kanskje han har noe med Gud å gjøre. Så sier jeg til han at jeg har ropt til Gud. Og så sier han, jeg er kommet. Vil du bli frelst? Og så sa jeg ja, og datt ned på kne foran Jesus sine føtter. Så til min forundring så at han hadde store sår i føttene. Og jeg tar i disse sårene og spør, hva det? Tenker på at jeg aldri lest Bibelen. Jeg hadde aldri bedt i bøn. Jeg hadde ropt i desperasjon av det på Gud. Du hadde fått med det med julebudskapet, men det med korsfestelsen, ja, det var så vidt. Det var ikke kjent enda. Nei. Så det som skjer når jeg ser disse naglemerkede føttene, og så gir han meg hånden sin. Så tar han mitt navn ut av djevelen sin munn, og legger på sitt hjerte. Da ser jeg at mitt navn går igjennom Jesus sitt hjerte. Og så sier han, vil du bli min? Ja. Og der og da får jeg ta imot Jesus som frelser. Den åndelige dimensjonen, det var ikke uvanlig for meg. Og da skjønte jeg for meg selv, Gud er ånd. Og den som tilber Gud, må tilbe han i ånd og sannhet. For det finnes en åndelig dimensjon, en åndelig verden, som ikke har sannheten i seg, men den også åndelig. Og da skjønte jeg det at det også en åndelig verden som ikke jeg hadde fått tak på. Når jeg kom til meg selv i dette rommet, så kommer romvennina mi inn og så sier, du ser jo helt gal ut, hva har det skjedd med deg? Så sa jeg, jeg har møtt Jesus. Og da bare ser hun dumt på meg, og så går hun ut igjen. Og så kommer jeg tilbake i den åndelige dimensjonen, i denne dalen. Og så får jeg høre en klagesang. Den sang så, altså det var ingen god tone i denne klagesangen. Og så ser jeg en kiste er der. Og så spør jeg Jesus, hvem er det som er i kisten? Så sa Jesus, gå og se. Nedi der ser jeg at da ligger jeg. Ikke fullt 17 år. Og så spør jeg, hvorfor ligger jeg der? Så sier han, du skjønner, når en er død for alle, så er vi alle døde. Og så sa han, du har dødd, jenta mi. Du er blitt frelst, og du har dødd fra det gamle livet ditt. Du er blitt født på ny. Så ser jeg at den onde som hadde navnet mitt i sin munn, han tar den i kista, og så begynner han å synge en klagesang. Okay, ja. Hadde ikke hun dødd og blitt født på ny, så hadde hun blitt 17 år i mars. Og disse andre dæmonene, de klager og de gråt. Akkurat. Og Gud satte meg fri. Så han kom ikke, holdt jeg på å si, en time for sent. Altså han, det var, ja, livet ditt var i ferd med å ebbe ut det, på grunn av det livet du levde og det du hadde gått inn i, på en måte. Ja. Men det er fantastisk å høre, Annie. Men Gud har jo virkelig utrustet deg med gaver, og nå reiser du jo rundt. Du maler jo, og du er ute og forkynner. Hva er det du kjenner ligger på Guds hjerte nå i denne tida her? For jeg tenker det at du var så søkende, og det er det mange i Norge som er. Hva vil du si til Guds folk? Ja, da vil jeg si til Guds folk i dag om at vi må bli brenn i ånden og tjene Herren med glede. Og at vi skal bruke de gavene og talentene Gud har gitt oss. Jeg har jo vært forkynner i mange år og reist fra nord til sør, øst og vest. Men en dag sa Herren til meg, nå vil jeg at du skal bruke talentet ditt og gavene dine enda sterkere i ledelsen, i det som Gud har gitt meg. Så Herren sa at han ville gi meg en sånn spisskompetanse, hvis du kan si det på den måten. Og det innebærer det at Gud ville at jeg skulle bruke vitnesbyrdet mitt mer. Og du vet at når jeg ser at de på Kanal 5, andre kommersielle kanaler i Norge bruker for eksempel Sjel til Sjel. De bruker Lisa som kommer til Oslo Spektrum. Hvor er vi da? Herren sa til meg, Annie, hvor er du? Og jeg opplevde at jeg lå faktisk på sofaen mens Gud talte til meg. Og da sa jeg til Gud, ja Gud, vet du, jeg føler meg som en sofa-demokrat. Jeg er opptatt av meg selv og min egen navel. Hva får jeg ut av mitt liv? Og da sa Herren til meg, er du villig til å gå med vitnesbyrdet ditt? Er du klar nå til å gå ut med vitnesbyrdet?
For det så mange som åndelig søkende I dag, og de ikke klar over at den åndelige dimensjonen, der finnes også Satan, åndeverden, engleverden. Så jeg elsker å forkynne om engler og dæmoner og den åndelige verden. Sånn at folk skal få lov å se I dag at I den åndelige verden så finnes det en djevel som går rundt som en brølende løve for å se hva han kan oppsluke. Og engler som blir tilbedt I dag, for eksempel Astarte-engler, det står det veldig tydelig om I Bibelen. Astarte for eksempel, det en engel som en fruktbarhetsgudinne, en kjærlighetsgudinne. Men det også en som kommer av Astarte, som kommer ut av en engel som blir tilbedt, som krever blod. Og de ga sine første føtter til Astarte. Og så tok de og brant opp, og så tok de knoklene, og så muret de inn I huset sitt. Også sånn at de kunne bli fruktbare og bringe kjærligheten videre. Så det tilbes jo veldig I dag av starte engler. Det som så trist, det det på en måte, at det så få som vet hva starte egentlig Det fruktbarhetsgudinne, men det også en dødsgudinne som krever blod. Gir man seg hen til av starte engler og begynner å tilbe engler, så begynner man også å tilbe den onde som krever vår sjel, krever vår ånd. Så Gud har mynt meg veldig på dette om å gå ut I verden, forkynne det Gud har gitt oss, at vi har Guds ord, den hellige ånd. Vi har englene som skal stå parat for å hjelpe oss. Vi skal ikke tilbe englene. Og jeg tenker også mange ganger når folk tilbe englene, hvorfor vil de tilbe noe som lavere I hierarki? Vi jo høyere I hierarki enn englene. Jesus sa at Gud vil sende sine engler som skal være med å hjelpe oss, og styrke oss og bevare oss. Tjenende ånder for Akkurat. De som skal vinne frelse. Amen. Ja. Så der sa du det virkelig, Anja, at vi har faktisk høyere rang enn de, så vi tilber noe som ligger under vår rang. Ja. Og jeg tenker også det at hvis du møter, altså, mens hvordan skal vi vite forskjell på hvis vi møter noe I det åndelige da? Ja. At Guds engler lar seg aldri tilbe. Akkurat. Akkurat. Og derfor synes jeg det så trist også når jeg kjenner det at det folk som velutdannet, De generøse, de fulle av kjærlighet, menneskelig kjærlighet, og så vil gjøre seg så små og tilby noe som lavere, for stedet at de kan tilby Jesus og få det evige liv på kjøpet. Annie, tusen takk for at du tok deg en tur oppom til oss I studio. Gud vil signe deg videre, og må han bare gjennom ditt vitnesbyrd altså få vekt opp Guds folk og virkelig nå inn, at du skal nå inn blant de som søker I andre kilder enn ved tronens kilde. Tusen hjertelig takk skal du ha, Annie, og Gud vil signe deg videre.